I denne videoen skal vi se på studieplaner som ligger inne i kursadmin, og hvordan man kan søke seg fram til riktig studieplan. Først må man gå til studieplanmodulen ved å klikke på studieplan. Her ligger alle godkjente studieplaner, og det er også mulig å lage en ny studieplan. Vi anbefaler imidlertid at du finner en studieplan som du kan bruke av de allerede godkjente studieplanene. Alle godkjente studieplaner er organisert i hovedområder og deretter i kursområder. Klikk på pilen så ser du de ulike hovedområdene. Velg først hovedområdet, for eksempel kor, sang. Deretter kan man velge ulike kursområder innunder dette hovedområdet, for eksempel korsang. Man får da fram de aktuelle studieplanene i dette kursområdet. Ved å klikke på et av symbolene kan man se innhold og detaljer i studieplanen. Her ser vi de ulike overskriftene i studieplan, og ved å klikke på pilen kan du se hvilket innhold som er på hvert enkelt punkt. Det er også mulig å gjøre et søk etter studieplan ved å skrive tekst i feltet navn beskrivelse, for eksempel korps. Innen de fleste hovedområder og kursområder vil man nå finne studieplaner på ulikt nivå innen hvert fagfelt. For eksempel opplæring i samspill i korps på grunnleggende nivå, videregående nivå eller avansert nivå. Ved å se på detaljene på hver enkelt studieplan, finner du hvilken studieplan som er riktig for ditt kurs. Når du har funnet ut hvilken studieplan du skal bruke på ditt kurs, legger du merke til navnet på studieplanen og velger denne når du oppretter kurs.